veldig sikker på deg. De to gutter bak meg er nylig sertifiserte dykkerinstruktører. På lørdag 25. januar så arrangerer de prøvedykk for de som vil her på Sørlandsbadet. Det er for de fleste som vil. Vi har satt en aldersgrense på 14 år. Og det er viktig fordi at jo yngre man er, jo vanskeligere er det å gjøre de her oppgavene. Så vi vil at folk skal være ansvarlige når vi møter opp for det her. 14 år er grenser vår. Det er ingenting som er kulere enn den følelsen av å være i et element som du egentlig ikke hører hjemme i. Og i tillegg så svever du som en ful gjennom. Det er det nærmeste vi kommer for å være rettløse. Men før jeg får lov til å dykke, må jeg krysse av på en rekke punkter som viser at det ikke er risikabelt å sende meg under vann. Den tanken her, den holder du som du skal puste. Så følger en grundig innføring i de praktiske rutinene med dykkingen. Dykkerinstruktør Tore Søvik lover å hjelpe meg med det aller meste under vann, men å puste, det må jeg klare helt selv. Jeg har dykket en gang før, når jeg var 14 år i Tyrkia. Det var ikke like mye HMS som det er nå, så nå føler jeg meg veldig godt forberedt på å gå i gang med å dykke her i Sørlandsbadet, så blir det bra. Ok, det vi skal gjøre nå, det er at nå skal vi være her på grunna, der vi kan stå, og så skal vi øve på en helt basic dykkingnikke, som tømmer litt vann i maska, vi skal finne en ventil eller litt der, som gjør at du kan det basicen, og når vi trener litt på det, og du er trygg på det, så skal vi ta en svømmetur og ut på dypet og oppleve dykkingen, ok? Alright. Etter innledende instruksjon er jeg klar for å dykke på 4 meters dyp. På forhånd har jeg fått klare instruksjoner fra dykkerinstruktør Søvik om å huske å puste rolig inn og ut. Men nå er det bare å kaste seg ut i. Jeg må innrømme at å oppholde seg på 4 meters dyp stresser meg en smule. Da hjelper det å ha en rolig og dyktig instruktør. Og til slutt blir jeg så avslappet at vi kan spille stein, saks, papir under vann. Tida raser forbi, og til slutt må jeg tilbake igjen til der jeg begynte. Nå har jeg vært gjennom en basic dykking på 4 meter her på Sørlandsbadet. Jeg har lært 3 ting. Pust rolig og kontrollert. Bruk masse tegn. Altid hør på instruktøren din. Hahaha!